Og så er det lykkefunn. Den her vidunderlige rosa, ramblerosa. Og hvis jeg ser her, så ser jeg, ja, der har vi en lykkefunn. Og så er alle de store her, som du ser oppi her, det er jo kiftskate. Og disse her nye skuddene som liksom kommer sånn som det, det er jo det kiftskate. Men dette er da det stedet på den videoen som du ser under kiftskate. For eksempel, det er egen QR-kode hvor du kan se dette feltet når det blomstrer midt på sommeren. Lykkefunn er en av de som er gjerne plantet sammen med kiftskate eller andre, eller den vintergrønne kaprifolen. Lykkefunn er litt mer hardfør enn kiftskate, så den kan klare også, den kan klare vinteren litt mer tøffe steder enn andre steder. Og da har du, se her, de vokser jo noe helt vilt. De kommer jo opp, de vokser altså 3-4 meter i året, disse plantene her. Det er et sånt ting som, for her ser du, her var det bare skydeskråning nedi her. Her var det bare skutt, og der henne ser du også, det kunne faktisk talt vært litt der henne, men så vokser han opp, og så er det bare et flor av blomster. Hele sommeren. Kan jeg se her når jeg går hen her? Ja, dere. Lykkefunn, og Helena Hybrida, og Kiftgate, og Blush Rambler, disse her. Ja, de er vidunderlig flotte, og så er de altså så praktiske, for de dekker til, og de vokser kjapt og veldig mye. Ha det fint!